Skal du hjem? Alfred sier at du har blitt så flink brannmann. Rikke bruker dette her. Snart tror du må klare deg alene. Han snakker med seg selv. Hvor har du det fra? La han være i fred. Det er noe som du har rundt å tenne på. Hører du at det er noen her på? Det er ikke lokalkjent. Det er det verste som kan skje nå her. Nei. Dette begynner å brenne her.